Hei sann, så fint å se deg. Du, du glad i å tegne? Det er jeg. Og i dag så har jeg med meg den minneboka, bønneboka, dagboka som vi jobbet med litt tidligere. Kanskje dere fortsetter med å tegne og skrive litt i den? Ja, det går an å bare tegne også. Altså, jeg veldig glad i tegne. Jeg vet ikke om du det. Og det som så fint med å tegne, det at hver gang så du starter, så arka helt blanke, og så kan du tegne med på den måten du vil, og med de fargene du vil. Og da tenker jeg litt på den, ja, jeg tenker på den sangen av Alf Prøysen. Der han sier, du skal få en dag i morgen som blank og urørt står, med blanke ark og fargestifter til. Vet du hva? Når Gud tilgir oss, så det faktisk det han gjør. Han gir oss blanke ark og fargestifter, og så sier han, vær så god. Nå kan du begynne på nytt igjen. Feilene fra i går, de har jeg tilgitt. Nå kan du starte igjen. Peter spør Jesus om hvor mange ganger han skal tilgi de som gjør galt mot ham. Og så tar han i, og så sier han, 7 ganger, spør han. Og tenker sikkert at det var veldig mange ganger. Men Jesus svarer, ikke 7 ganger, sier Jesus. Men 70 ganger 7, hva skal vi se, 70 ganger 7, 7 ganger 49, 400. Nei, vet du hva? Altså, Jesus sier dette ikke fordi at du skal tilgi 490 ganger, men for at du skal liksom tilgi alltid. Fordi vi skal tilgi sånn som han har tilgitt oss. Og han tilgir oss alltid når vi kommer til ham. Og så forteller Jesus en ganske alvorlig historie. Jesus gjør det noen ganger. Og det som han da sier at, vet du hva, hei du, dette viktig. Nå må du høre etter. Og denne gangen så historien om tjenerne som ikke ettergå en liten gjeld. Selv om han selv hadde blitt ettergitt veldig, veldig mye. Det kan være vanskelig å tilgi. Men han har gitt deg blanke ark og farget til stifter og sagt, vet du hva, du kan få starte om igjen. Tenk så fint å kunne også gi det til dem som trenger tilgivelse av oss. Tenk, det synes jeg fint å tenke på. Må du ha en fin dag videre, og må Gud velsigne deg.